Hei, og velkommen til jobbsøkekurs Endelig ergoterapeut. Navnet mitt er Anita Engeseth. Jeg er ergoterapispesialist innenfor arbeidshelse og er seniorrådgiver hos ergoterapeutene. Jeg har erfaring fra ulike arbeidsmarkedstiltak i Trondheim kommune. Jeg jobbet i flere år på utdanninger i Trondheim. Og de siste årene så har jeg jobbet med fag og fagutvikling hos ergoterapeutene. Del 1, denne første presentasjonen, handler om ergoterapeutens kompetanse og arbeidsmarkedets sitt behov. Å søke jobb, det handler om å markedsføre seg selv og si kompetanse. Og det er viktig å gjøre dette her på en veldig positiv og enkel måte. Og det finnes mange videoer der ute som ligger ute på nettet, og som gjør nettopp det. NRK har produsert en serie som heter Mitt yrke. Og i Mitt yrke ergoterapeut, så markedsfører Fanny Alexandra Jacobsen vårt yrke. Denne her kan jeg absolutt anbefale, og den ligger under andre aktuelle videoer. Jobbmatch. Hva slags kompetanse har du som ergoterapeut? Og hvordan kan denne her matche arbeidsgiverens behov for kompetanse? Og da må du kanskje velge ulike strategier. Arbeidsgiver utlyser kanskje en tverrfaglig stilling. Og da vil det være spesielt viktig å tydeliggjøre hva ergoterapeuter kan og gjør, og hva vi kan bidra med på dette her området her. Og slike tverrfaglige stillinger kan være miljøterapeut, jobbspesialist, ulike rådgiverstillinger, konsulenter og mange flere. Det kan også være at arbeidsgiver søker et ergoterapeut. Kanskje har han en ergoterapeut nettopp sluttet i stillingen. Men ta det likevel ikke for gitt at vedkommende kjenner til ergoterapeutens kompetanse. Det er viktig å trekke fram den brede kompetansen som ergoterapeuter har. Hva slags kompetanse er ergoterapeuter til å løse de utfordringene dine her kommuner eller dine her arbeidsgiveren her har. Husk å trekke inn hva er det som gjør det spesielt egnet for dine her jobben. Trekk fram tidligere erfaringer du har fra barnehage, hjemmearbeid, annet ulikt arbeid, praksisen i studiet, fokus i utdanningen, og hva du har skrevet om i bacheloroppgaver, for eksempel. Vis at du virkelig har lyst på denne her jobben og har kompetanser som matcher det som etterspørres. Alle skal kunne delta ergoterapeutens kjernekompetanse. Dette heftet her kan dere bestille på ergoshopidgroup.no fagmateriell, eller dere kan laste det ned fra ergoterapeutene.org/ergoterapi. Og det handler om hva er de store samfunnsutfordringene? Hva slags kompetanse har du som ergoterapeut? Og hvordan kan ergoterapeuter bidra med løsninger? Så dette her er viktig i denne her prosessen. Alle skal kunne delta og utvikle i samarbeid med alle utdanningene i Norge. Og det er utviklet for å kommunisere kjernen i faget vårt på en enkel og omforent måte. For å kommunisere kompetanser bredt, ikke bare til terapeuter og helsepersonell. Og denne kan være veldig nyttig for dere i veldig mange sammenhenger, men her spesielt da, i forbindelse med søknader og jobbintervju.
Dette her de store samfunnsutfordringene, slik de beskrevet i Alle skal kunne delta. Den demografiske utviklingen den krever nytenking og tjenester som forebygg for stort pleiebehov. Og med økende antall eldre, så vil det bli flere som får eller kan få utfordringer med å mestre hverdagsaktiviteter og bevare helsa. Og med alderen så øker risikoen for flere og sammensatte kroniske sykdommer, blant annet det med demens, psykiske lidelser, sansetap og beinbrudd. Livsstilssykdommer øker og medfører utfordringer med aktivitet og deltakelse for et økende antall personer. De sosiale forskjellene øker, og vi får flere nye borgere som har innvandrerbakgrunn og har flyktet fra landet sitt. Økende utfordringer med psykisk uhelse og rus, og personer med psykiske plager og muskel- og skelettplager står i fare for å falle ut av arbeidslivet, og flere ungdommer slutter i videregående skole og får dermed også problemer med å komme inn i arbeidslivet. Og trenger flere i arbeid og for å kunne bidra i fellesskapet. Kjernen i ergoterapi. Dette her er kjernen i ergoterapi. Oss bidrar til deltakelse og inkludering med vår kompetanse om samspillet mellom person, aktivitet og omgivelser. Dine her kompetanser benytter oss uansett hva slags fagområde oss jobber innenfor. Dette her er det oss er best på, og det som skiller oss fra andre profesjoner. Oss kan trene på selve aktiviteten eller ferdigheter som kreves for å gjøre aktiviteten. Oss kan legge til rette omgivelsene hjemme, på skolen eller på jobben. Eller oss kan forenkle selve aktiviteten. Ergoterapeuter gjør kartlegginger og analyse av alle disse her områdene, og ser dem i sammenheng og vurderer hva slags tiltak som er nødvendig. Og så pleier vi å illustrere dette med denne kringla. Denne modellen her bygger på flere modeller innenfor ergoterapi, og dette her er en veldig forenklet modell for å kommunisere kompetanse utad på en forståelig måte. Vår kompetanse bygger alltid på ressursutløsning hos både person, aktiviteten og omgivelsene. I denne her jobbsøkprosessen så må dere fremme ergoterapi som en del av løsningene. Hverdagsrehabilitering har brukeren sin mestring i fokus, og er på den måten ikke det samme som ordinær pleie- og omsorgstjenester. Vår innsats innenfor hverdagsmestring og hverdagsrehabilitering oppfattes og er innovasjon. I forbindelse med hverdagsrehabilitering så etterspørres kompetanse om COPM-redskapet, velferdsteknologi, universell utforming. Dette her har bidratt til flere stillinger for ergoterapeuter i kommunene. Deltakelse og mestring for eldre er vårt svar på å leve hele livet. Hvordan kan ergoterapeuter bidra til at kommunene innfrer forventningene i denne reformen om at eldre skal kunne leve aktive, gode liv så lenge som mulig? Ergoterapeuterne har en nøkkelkompetanse for å sikre arbeidsinkludering og arbeidsdeltakelse. Ekspertbistand i den nye IA-avtalen åpner et nytt mulighetsrom. Og 1. januar 2020 så ble det lovpålagt at alle kommuner skulle tilby ergoterapi, og dette hadde oss ventet på veldig lenge. Så nå må oss utnytte mulighetene. Og det har dere nå.
For mange så blir bærekraft et ord som en nevner eller knytter det veldig til klima. Dere må vise at dere har innhold i begrepet, og hvordan kan ergoterapeuter bidra. Dette her er viktigere enn noen gang å prioritere tjenester som utløser ressurser og bidrar til bærekraft. Og det er viktig å styrke slik som forebygging, helsefremmende, habiliterende og rehabiliterende feltet. Covid-19 har gitt et etterslep i helse- og velferdstjenestene og har forsterket presset på kommunene og sykehusene sine ressurser. Og det vil kreve en tydelig prioritering av ressursutløsende kompetanse. Det er kompetanse som oss har. Uansett hva oss jobber, så dreier oppgavene seg om å utløse ressurser. Det å klare seg selv, mestre leik, skole, jobb, fritidsaktiviteter, sosial deltakelse. Og legge til rette for et samfunn der, som skal ha plass til alle. Universell utforming, det er en forutsetning for at alle skal kunne delta. Oss gjør deltakelse og hverdagslivet mulig og bidrar til å redusere behovet for pleie- og omsorgstjenester. Og det er helsefremmende og ressursutløsende og bidrar til bærekraftige tjenester. Ergoterapi er en del av løsningen. Hva er vårt mulighetsrom? Og hvordan kan du bidra til løsningene? Det er viktig å gjøre seg kjent med utfordringene, som også er nevnt. Folkehelseprofilen, ikke bare nasjonalt, men også lokalt i hver enkelt kommune og hvert enkelt arbeidssted. Hvordan bidrar til løsningene? Ergoterapeuter sine redskap, de bidrar til å synliggjøre og dokumentere det oss gjør. Og våre redskaper er kunnskapsbasert og fokuserer på nettopp det oss skal være god på, aktivitet. Vi lever i et samfunn i konstant endring, og derfor må vi være løsningsorientert, og oss trenger tverrfaglige tjenester. Oss må være gode til å samhandle. For det er ingen profesjon som kan gjøre dette her alene. Ergoterapeuter gjør hverdagslivet mulig. Hva er viktig i livet ditt? Dette her er en liten brosjyre, og det er heisversjonen av alle skal kunne delta. Erfaringene de siste årene viser at oss lykkes når oss snakker et vanlig språk som angår folk flest. Og nå må oss benytte alle muligheter til å markedsføre deg selv og faget ditt. Dette her er heisversjonen som du kan bruke nettopp til det. Gjør det enkelt. Ergoterapeuter er eksperter på hverdagsaktiviteter og samfunnsdeltagelse. Oss gjør hverdagslivet mulig. Ergoterapeuter jobber med det som er meningsfullt og viktig for innbyggerne for å sikre deltagelse og inkludering. Spør. Hvilke aktiviteter som er viktige for deg i løpet av en uke? Dette kan åpne for spennende utveksling om interesse, jobb og annet. Og spør deretter hva kan skje med utføringen av disse her aktivitetene om du må amputere en arm, om du får sterk angst slik at du ikke tør å gå ut, eller om du får hodeskader som gir deg problemer med hukommelse og problemløsning. Ergoterapeuter hjelper deg med å trene og tilrettelegge aktivitetene dine i hverdagen. Hvis heimen din eller jobben din må endres, så kan ergoterapeuter bidra. Og det er ergoterapeuten som finner løsningene sammen med deg. Og så mange brosjyrer som sier noe om kompetansen vår på en enkel måte.
Og disse her kan dere bestille inn på Ergoshop idgroup.no, eller som sagt laste det ned. Og det er viktig at dere bruker disse her i denne her prosessen. Det kan være til stor hjelp. Ergoterapi er i medvind. Her er et oppslag, sliter med å få tak i ergoterapeut. Det er behov for flere ergoterapeuter. Vår kompetanse er nødvendig for alle med utfordringer knyttet til å mestre ønske aktiviteter. Andre profesjoner er gode på for eksempel behandling, pleie og omsorg, pedagogikk. Vær tydelig på hva ergoterapeuter er gode på, og framsnakk de kompetanse. Og det er behov for mobile nyutdannede. Når de etterspør ergoterapeuter i kommunen, så må vi være villige til å flytte på oss. Da vil jeg bare ønske dere lykke til i jobbsøkinga, og takk for meg.